Den ser vi kjempegodt. Med hodet og alt sammen, det er helt nydelig. Is it on the branch that's going to the left, or is it another one? Yeah, yes. That's one, yes. Mm-hmm. Mm. Okay. Yeah. Ja, det er det. Ja, det er det. Jeg trodde kanskje det var enda, men det er det.